I IKT Pedmook så har vi en støtte for de som har en auditiv læringsstil, at de som liker å høre seg til kunnskap i stedet for nødvendigvis å lese seg til kunnskap. Det ser man inne i modulen at hvis man trykker på disse ikonene her, så går det litt tid, og så leses teksten som er på skjermen opp. Digital studieteknikk handler om hvordan man kan lære å lære, og målet med denne modulen er at når du er ferdig med den så, har du... Det der var en talesyntese, hvordan det ser ut inne i Canvas LMS-et vårt. Men vi har også laget en måte slik at du kan få pensum som lydbok. Vi bruker programmet Voxit Speak App, som er en del av den pedagogiske programvarepakka på Høgskolen i Østfold. Og så har vi laget MP3-filer med teksten. Jeg går inn her, og så går jeg inn på bit.ly. /ds-lydbok. Og når jeg trykker på enter der, så går det litt tid, følg med nå nede i venstre hjørne, da laster jeg ned pensummet som lydfiler, de er såkalt zippa. Så når jeg er ferdig med å laste ned de 58 megabytene det var, så trykker jeg på programmet. Dette er litt avhengig av hvilken nettleser du har. I Chrome så kommer den i hvert fall nede til venstre. Og så må jeg pakke opp dette her med et utpakningsprogram. Jeg bruker WinRAR, det finnes mange andre løsninger. Grunnen til at jeg bruker WinRAR er at det er et gratis program. Jeg trykker lukk der, og så trykker jeg pakk ut til. Og så trykker jeg på OK, og så pakket jeg ut disse filene. Nå er det sånn at når jeg går på nedlasting, så vil jeg finne en mappe som heter det samme som det han het når jeg lastet ned. Altså modul 2. Jeg dobbeltklikker meg inn i modul 2. Og da vil jeg se de forskjellige lydfilene til modulen. Og jeg kan da enten klikke på en og en fil. Vil modul da få 2. Introduksjon digital studieteknikk. Og få opp alle en og en fil. Eller jeg kan ta kontroll A. Og så høyreklikke, og så velge spill av. Modul 2. Og da spiller den av alle lydfilene etter hverandre. Det var jo hvis du ønsker å spille av dette her på din datamaskin. Du har også en mulighet til å for eksempel overføre det til iPhone, som jeg har tenkt å vise hvordan jeg gjør nå. Da har jeg lagt iTunes til venstre i vinduet her. Og så har jeg lagt filbehandleren til høyre, og så har jeg tilpasset vinduene sånn at jeg ser de samtidig. Jeg har også koblet til min iPhone, og den har fått lov til å synkronisere seg, og alt er ferdig. Nå tar jeg rett og slett og går bort her til vinduet, så lukker jeg Windows-mobilen min, som heter Magnus 7, og så viser jeg alle spilllister under. For det jeg skal gjøre nå, at jeg skal overføre denne mappa til en spillliste. Så nå går jeg bort i filbehandleren, holder jeg høyre musknapp, venstre musknapp inne, og så drar jeg den bort hit, og så slipper jeg den her borte oppe på alle spillister på denne måten. Da kommer den fram her, det står modul 2 som du ser, og jeg må trykke på ferdig. Da har den lagt seg til i spillista her borte, så hvis jeg går ned nå og titter gjennom spillista mi, så vil jeg finne digital studieteknikk. Da ser vi at modul 2, digital studieteknikk, ligger her borte. Men det som er viktig å vite, nå ligger den på datamaskinen min. Hvis jeg nå ønsker å få den over på telefonen, så må jeg trykke på telefonen, og så må jeg velge synkronisere. Og da synkroniserer jeg slik at alle filene overføres med ledning fra datamaskinen over til telefonen. La oss nå titte om vi har fått dette over. Da kan du se iPhone min her til venstre. Det jeg gjør, det er at jeg går inn på musikk, som jeg har liggende som ikon ned til høyre på min iPhone. Så går jeg inn på spillister, og så blar jeg meg ned alfabetisk til jeg kommer til modul 2, digital studieteknikk. Så går jeg inn i den, og så trykker jeg rett og slett på første. Modul 2, introduksjon digital studieteknikk. Digital studieteknikk. Og da leser han opp dette her. Og når jeg er ute og går på ski, eller støvsuger, eller maler hus, og måker snø, hva det er for noe, så kan jeg høre på pensum på øra, samtidig som jeg gjør andre aktiviteter.